til sesongens første seriekamp her på Røa mot Buren. Og jeg som skal spille i dag, det er jo Krikkan. Og Krikkan, hvordan skal du angripe hele kampen i dag? Jeg skal gå ut og gjøre 100%. Da forsøker jeg å komme meg rundt på kanten og slå et innlegg, så vi skårer masse mål. Og så har jeg tenkt å skåre et mål selv. Men hva slags kamp forventer vi i dag? Jeg tror det blir en veldig tuff kamp. Vi skal ikke gå ut og tro at vi skal vinne det heller. Så jeg tror det blir en krigekamp. Så vi får bare være skjerpa hele tiden. Og så tror jeg nå at vi drar det lengste strået. Altså. Og så håper jeg alle skjønte hva Krikkan sa. Hun er jo svensk, men vi er svorsk. Hun er svorsk. Men jeg har akkurat begynt å nesten forstå litt. Men vi ser jo at det arbeides knallhardt. Isabel, hvis du kan filme. Vi ser at jeg jobber veldig hardt for at vi skal få den stemningen vi trenger for å spille en god kamp, og vi gleder oss veldig. Så vi håper at alle heier på oss i dag. Oh my god. I thank you for letting yourself save me.